Vi har alle nå per dags dato. Vi har akkurat fått inn freelights, så det har vi ikke begynt å bruke så mye enda. Men vi har alle I salongen. Vi holder på å legge til en fargebehandling som heter fargedesign. En egen pris som en frapris fra på fargedesign. Men sånn som det nå, så legger vi på litt på premium colors. Det egentlig ganske lett. Vi bruker en del tid på konsultasjon I forhold til hva vi gjør på en annen vanlig ettervekstbehandling. Men kundene veldig fornøyd når de hører fordelene vi har med premium colors. Reaksjonene har vært helt fine. De fleste forstår at når vi har en bedre farge og mer eksklusiv farge, så koster det mer. Forklare fordelene med KPI og Innosense. Og da de fleste helt klare på at det helt greit med høyere pris. Kunden veldig fornøyd. De fornøyd med å få en annen fargebehandling enn det kanskje naboen har. Eller de andre damene de kjenner. Det tok litt tid før vi fikk det til å gå rundt, at vi så fordelene ved det frisøren også. Men nå når det har begynt å gå seg til, så ser vi mer og mer at frisørene velger premium colors framfor en annen fargebehandling. Nå kjenner jeg at vi har blitt litt bedre kjent med det, så nå bruker vi det på en litt annen måte enn det vi gjorde I begynnelsen. I begynnelsen så lagde vi de store kreasjonene med masse forskjellige farger over hele håret, men nå bruker vi det på en litt enklere måte. Det gjør at det enda flere vil bruke det, tror jeg. Vi bruker det på små områder med en pannelugg, en passé her og der med en forskjellig farge på. Så jeg veldig fornøyd. Jeg har bare så vidt prøvd freelights. Så langt så det veldig spennende og veldig gøy. Men jeg har ikke prøvd det så mye enda. Det gøy fordi vi kan dekke flere behov hos kundene. Det flere som mer opptatt av hva som I produktet. Så vi kan dekke den kundegruppa også. Og KPI har også en deilig konsistens. Det lukter bedre. Vi har noen kunder som spør etter det. Det stadig flere som spør etter de fordelene som KPI Innosense kan tilby. Vi har også mer fokus på det. I form av at vi snakker mer om hvordan om kundene har reagert på farge tidligere og sånne ting. Da kommer vi oftere inn på det. Først så hadde vi et problem med plassen. Det blir mange fargetuber. Men vi rydda litt I vårt eget rot og fant en egen hylle til det. Men jeg vet at I mange salonger så må de finne en løsning på det. Jeg tror at flere og flere blir opptatt av hva de putter I håret og hva de tar på huden sin. På samme måte som vi mye mer opptatt av hva vi spiser og drikker. Så jeg tror det en trend som vi kommer til å se mer til. Egentlig lukta, og at jeg har ikke opplevd å ha noen form for reaksjoner på fargen etterpå. Og så jeg veldig fornøyd med holdbarheten. Jeg forklarer at det en ny type fargebehandling med ny teknologi, så den vil koste litt mer. Men det ikke så mye at noen reagerer på det. Det ingen som tenker på at det vil ha noe å si. Det ikke så mye ekstra. Jeg ønsker meg enda flere farger I Innosense.